Og hva arbeider du med? Skuespiller. Egentlig mest på teater, men en del film og TV også. Er det sant? Ikke det veldig vanskelig? Nei, ikke så veldig vanskelig. Men det er jo viktig å bevare historien for fremtidige generasjoner. Det har jeg aldri turt, tror jeg. Og du da, hva driver du med? Jeg er lærer på ungdomsskolen her. I tysk og forming. Tysk og forming, ja, det må jeg si. Sprechen Sie Deutsch? Ja, sehr gut. Adrian Holm? Kanskje. Kanskje. Slutt å tulle, Sven. Du vet jo at jeg heter Janne Formå. Har du noen av foreldrene dine hjemme? Pappa er i dyreparken og spiller kapten Sabeltan, og mamma er hos elskeren sin i Holmestrand. Jeg beklager, det burde jeg husket. Men det bor vel noen andre voksne her også? Ja, bare Ingar. Men han er ikke hjemme. Sprechen Sie Deutsch? Ja, sehr gut. Kan jeg slutte? Ja, ich denke, der Schlutten. Fein. Vær så snill, det er ikke noe gøy. Kan jeg slutte? Oi, og så gesinten. Og så sinne. Herregud, de nå gikk helt ned i kjelleren. Inga, hva er det du driver med? Erotisk. Men er det kanskje ikke på tid å stakke denne erotikken og få i gang Amanda-showet? Det er flere hundre i salen som venter på oss. Bare det.